Og se her, nå får vi besøk av Ris, så hyggelig. Have a seat. Og du heter? Jeg heter Alexander. Alexander, så hyggelig at du kom hit. Ja, jeg tenkte mot deg det. Ja. Så det jeg ville si da, det jo det at nå går det jo mot kaldere tider. Begynner å komme en nattefrost, så jeg anbefaler folk, ta en tur innom Ris. Har du en liten steinsprut, og det er kaldt på natta, varmt om dagen, du kjører på varmeapparatet, så er klart det fort gjort ruta sprekker. Er du litt på forhånd, vask over ruta, sjekk om du har en liten skade, og så slipper du at du sprekker opp, så kan vi heller reparere i forkant. Og det er kostnadsfritt for alle som har delkasko eller kasko. Hvis ikke så er det jo, kommer det jo en egenandel ved bytting av glass da. Men hvis folk tar turen ned, så kan du bistå litt? Ja, det er ingen problem. Jeg skal gjerne gå over ruta og sjekke, og har de noe som helst problem, så skal vi få satt opp teamet, eller de kan, er det småskader, så kan de bare komme på drop inn, så fikser vi det i løpet av kvarter 20 minutter. Det er helt fantastisk. Og det er en opplevelse å treffe guttene i Ris, det det vet jeg. Ja, det er takk for den. Takk for den. Og de er med på å ha det litt gøy her også, så dette er så bra. Ja, og vi har også litt sånn giveaways, iskraper, litt glassrens, spyleveskekort for et år. Så det er faktisk verdt å ta turen. Ja, spyleveske for et år? Ja. Ja, dette er altså, det er en app du kan laste ned på telefonen og legge inn nummer på et kort der, og så kan de vise den når de kommer til hvilken som helst risbutikk i landet og få påfyll det. Ja, da skal jeg i hvert fall bort på standen med en gang. Jeg ser den. Og ser det kommer litt folk, så jeg får hive meg bort da. Så. Super, takk for besøket. Yes, det er så greit. Velkommen igjen, ja, takk for det.